I det siste har jeg liksom gått og tenkt meg om litt, altså. Og finnet ut at altså, jeg er alright, altså, men altså, verden er kjip, altså. Så jeg sier det nå, altså, mens det er lenge igjen til jul, altså. Det er ikke lett å være kul, altså. For her i går, altså, var jeg blakk som en kjerkerøtt, altså. Og fatten vil ikke se meg mer, så jeg holdt meg langt unna skaffet, altså. Så jeg stakk innom en kis og spurte om litt stål. Jeg har aldri hørt manken til gnål, altså. Han sa, vil du ha flatt stål, fotstål, rund stål, rustfri stål, krom eller vanadium, mangan eller magnesium, altså. Så jeg sa, jeg trenger gryn, altså. Han sa, vil du ha byggryn, havregryn, saggryn og risengryn og helkorn, halvkorn, sammalkorn og finmalkorn. Jeg sa, kul, altså. Han sa, mener du sette den i kjøleskapet, altså? Jeg sa løgn, altså. Han sa det vindstille ut, altså. Jeg sa glem det, altså. Jeg følte meg utfrika, altså. Så jeg tok en tur i parken, altså. For å få kula ned i hjernebarken, altså. Og der traff jeg en speedkis, altså, som var kjent for å ha. Jeg spurte den, har den syre i dag, altså? Han sa, vil du ha saltsyre, eddiksyre, svovelsyre, maussyre, garvesyre, blåsyre, petalsyre, magasyre? Jeg sa, har en rev, esse. Og han sa, rødrev, blårev, sølvrev, hvitrev, tamrev, villrev, juskrev og skagerlak. Jeg sa, har ikke annet å melde. Og han sa, fire hjerter, det sa glemte. Jeg følte meg tråkka på, langt ut og langt ned, esse. Det var ikke en hipp kis å se, esse, fra Slåssparken til Bilestrer, esse. Så jeg gikk en tur på T-banen, esse. Og der traff jeg et kjeis, spørte, si meg, er du hipp på meg, esse? Hun sa, hypokonder, hypotek, hypofyse, hypotese. Jeg sa, jeg er hypp på et nummer, esse. Hun sa, 14, 16, 21, 24, 27, 28, 30, 165, 900, 3765. Jeg sa, jeg er hypp på et stikk, esse. Og hun sa, vær så god, vil jeg bistikk, vepsestikk, myggestikk, sissestikk, femkort, lårkort, svartepir og poker. Jeg sa, glem det. Og hun sa, vet du hva jeg kunne tenke meg? Og jeg sa, nei. Hun sa, jeg har lyst på å elske med deg. Og jeg sa, godt av banen. Og hun gikk.